Hei, mitt navn er Johannes. Jeg jobber som kokk i Godt Levert. Her har jeg jobbet i ca. 3 år. I dag skal vi vise litt blåskjellrensing og damping. Her har vi noen blåskjell som er pakket i en lufttett atmosfære. Disse er plukket for bare noen dager siden. De må skylles og renses litt før de damper. Gå ut med all overpakken, hiver alt innhold i en stor bolle, og så skyller du i kaldt vann. Så i pakken så er det helt naturlig at det er sand og diverse som kommer med fra sjøen. Men dette har ikke vi lyst til å ha i maten. Vi tenker allerede å begynne å se etter knuste kjell. Så hvis du ser noe her, så er det bare å plukke det vekk. Disse kjellene er ofte veldig godt renses fra leverandøren, så det er ikke så veldig mye rense som skal til før de er kokeklare. Men det kan være det er litt sånne tråder på blåskjellene. De river det resten bare av. Vi ser om det er noen knuste kjellinger. Det er det ikke vi gjør med heller. De bare kaster. Så, hvis du finner sånne knuste kjell, det er bare å kaste det til side. Og så en annen ting som vi skal gjøre er å sjekke om blåskjell lever. Og det gjør vi ved å enten dunke i kjøkkenbenken, eller knipe og holde i ca. 3 sekunder. Og hvis de da holder seg lukket, så er blåskjell fine og levende. Det som naturlig skjer også når du skyller det, er at de aller fleste blåskjellene vil lukke seg. Så, da har vi renset, kastet blåskjell som er knuste, og de blåskjellene som ikke lukker seg, det kaster vi også vekk. Nå er de klare til damping. Jeg har satt på gryten her, sånn at den har fått litt varme. Jeg har litt smør i kjelen. Du kan også bruke olje. Her har jeg litt løk, hvitløk, og så har jeg også litt fenikkel som vi nå svisser i gryten for å få ut god smak. Dette er med for å gi god smak til sutte eller saus, eller til bare som god kraft når du spiser blåskjell etterpå. Vi damper blåskjellet i litt eppelmost. Bruk gjerne en som er litt syrlig. Du kan også bruke øl, hvitvin. Bruk gjerne en lys øl. Der er det ofte litt syrlig eller sitrus og eplesmaker i ølet. Sånn, nå har jeg fått svisset litt grann her. Så hiver jeg på eplemosen. Så bare lar den koke kjapt opp. Og så skal jeg ha i blåskjellet.
går tallet i. Så du damper under lokk. Til alle blåskjell åpner seg. Det er et sted mellom 4 og 6 minutter. Du må gjerne røre litt i gryten underveis, sånn at blåskjell flytter litt på seg, og alle blåskjell får tilgang til dampen. Yes, nå er blåskjell dampet. Og som du ser så har de åpnet seg, alle sammen. Hvis det er noe som ikke åpner seg, så er det bare å legge de til siden. De skal vi ikke spise. Så. Ta en... ta et stort fat. Så ser jeg, hvis du ser knuste blåskjell, så bare ligger du de der. Pass deg. Over i en skål, eller sett hele gryten på bordet, det går helt fint an. Få med denne gode kraften. Her er det masse god smak. Det er ypperlig å bruke til supper og sauser. Og strø over igjen litt fine, nykuttede urter ved servering. Server med godt brød og litt aioli, for eksempel. Hvorfor det smaker?